Hvem er du, og hva jobber du med? Jeg er Janus Gruben. Jeg er kvalifisert mesterdetektiv. Ja, hva slags kvalifikasjoner trengs for å bli mesterdetektiv? En hatt. Hvor lenge har du vært i businessen? Hvilken business? Mesterdetektiv-business. Ja, altså det er jo... Det spørs jo helt om du begynner å telle fra første gang jeg løste en sak, eller fra første gang jeg tok betalt for å løse en sak. Altså, jeg har kalt meg selv mesterdetektiv i nå 2 uker, og første gang jeg løste en sak er jo mye lenger siden enn det. Det må ha vært på barneskolen, husker jeg. Så var det noen som hadde mistet lunsjen sin. De hadde mistet matpakka, så sa de «Jeg har mistet matpakka», sa de. Så jeg, det er ikke noe problem, det her tar jeg meg av. Så ute på lekeplassen, og det var ikke noe matpakke, så gikk jeg hjem. Jeg trodde det var første gang du løste en sak. Nei. Jeg fikk fri fra skolen da. På en måte. De linjene ja, bare vent litt nå her. Man merker av de linjene som man har lyst til å komme raskt frem til senere. Så merker man av, så er de grønn, og de andre er liksom hvitt. Så kommer vi bare fort frem til det. Det er helt fantastisk teknologi. Ja, vær så god, kom inn, ja. Hei, det var Tom Hansen her. Ja, Janus Gruben. Nei, du sier Janus Gruben, Janus Gruben, ja. Du har sikkert hørt om meg. Ja. Det står jo en del i avisa om meg. Ja, jo, jeg fant en annonse der, det stemmer det. Hvor mange saker har du hatt? Ja, det er godt over 150. Ja, hvor mange av dem har du løst? Det spørs jo helt om du regner med at jeg skjønte at Bruce Willis var død i den 6. sansen. Skjønte du det? Nei. Det er broren min. Broren din. Det er han Roar. Roar. Roar Hansen, han har vært vekke nå lenge. Jeg har ikke sett han på 2 uker. 2? Oi, sånn. Det hørtes ikke bra ut. Nei. Får bare komme ned og se på åstedet. Hva åsted? Ikke sant? Går mange av sakene dine ut på å spore forsvunne mennesker? Ja, veldig mange. Da bunner jeg ofte på internett. Ja, internett er jo... Det er jo der man kan finne det meste nå for tiden. Man kan finne ja, både det ene og det andre uten at vi skal gå nærmere inn på det, egentlig. Facebook? Ja, nettopp. Facebook er jo den beste klienten for å finne mennesker. Senest her om dagen så fant jeg en kompis av meg fra barneskoletida, som jeg ikke har sett på sikkert 10 år. Rett inne på Facebook, vet du, så finner man bare det ene og det andre. Så jeg var inne på en venn, og så jeg, kjenner jo han, trykte meg inn på profilen, så jeg på profilbildet at det var jo samme som jeg kjente. Da gikk jeg på veggen hans og skrev, «Hei», skrev jeg. Janus her. Hvordan går det? Har du det bra? Smiley. Ja, trenger du noe bilde av Roar? Nei, jeg har alt rett her. Har du bilder av Roar i hodet ditt? Ja. Som privatdetektiv, vet du, så må man lagre alt det man ser opp gjennom livet sitt. Alle mennesker jeg har sett. Har du sett Roar? Hvor lang tid kommer dette til å ta? Fordi jeg har invitert han Roar på middag nå på søndag. Jeg har fiskeboller og hvit saus jeg går til innkjøp av, og det hadde vært voldsomt bra om han hadde kommet hjem til søndag. Ja, så jeg kan jo ikke komme med noen garantier på det. Altså, jeg vet ikke hvor lang tid det kommer til å ta. Altså, jeg kommer til å gjøre mitt beste for å finne han så fort som mulig. Ja, men du kan få det til søndag, for hvis ikke så er jeg nødt til å invitere søsteren min, og hun liker ikke hvit saus. Nei. Du kan jo lage noe annet. Fløtegratinerte poteter, karbonader med potetmos, pølse med brød,
Torskefilet. Ja, hun liker torsk. Hun gjør det. Ja, det er bra. Da kan du lage det. Ja. Biff. Det er alltid godt med biff. Det er litt dyrt, selvfølgelig. Ja. Hvis du kjøper en kilo biff på Rema 1000, så Ja. tror jeg du får det for 100 kroner kiloen. Er det billig det nå? Det er ganske billig, altså. Ja. Spagetti med kjøttdeig er jo en sikker vinner. Nei, men det hadde jeg. Det hadde jeg for ikke så lenge siden. Jeg liker å ha litt mellomrom mellom matrettene, kan du si. Ja. Jeg fant den jo i avisen, i Rogalandsavis, da, på annonsesidene der, og altså, jeg har stor tro på at Janus Gruben kan finne Roar. Jeg er veldig voldsomt glad i han Roar, og jeg håper jo da at han kan finne han innen søndag da, sånn at jeg kan ha maten klar. Hvordan går etterforskningen? Sitter i telefonen akkurat nå. Jeg har ingen spor. Hva er det? Hvor langt har du kommet i etterforskningen nå? Ja, så nå vil jeg si at det ligger ganske bra an. Jeg har jo jobbet en del på internett. Jeg satt jo i telefonen som dere så. Ganske viktig samtale der med en kjent kilde av meg. Og jeg vil, hvis vi bruker alfabetet som målestokk, du vet, ABC. Så hvis målet mitt var å være på bokstaven C i løpet av dagen i dag, så vil jeg si at jeg har sprengt det målet og kommet mye lenger. Jeg vil si at jeg er kommet så langt som til bokstaven H. Hva konkrete spor har du? Jo, det var jo... Hvor mye lærte du på siste dokumentarfilmen du lagde, liksom, ikke sant? Det er jo ikke... Ikke sant? Du kan ikke ramse opp. Eller... Nei, altså... Det blir vel ikke helt det samme. Her er det tross alt en person du skal finne, så du trenger noen konkrete ting. Ja, og konkrete, ja. Konkrete, ja. Konkret, spesifikk, nøyaktig, bestemt. Konkret. Bestemt. Håndfast. Det har jeg. Konkrete, ja. Konkrete spor, ja. Det er ikke lett å være privatdetektiv, samtidig som det er veldig lett. Fordi at man tar ting, når man er så flink til noe, så tar man det veldig lett. Hvor mye av dagen bruker du på å sitte på Facebook? Ja, altså det er jo ikke... Jeg holder jo ikke øye med klokka stadig vekk. Jeg jobber 8 timer om dagen, for å si det sånn. Og da er du inne på Facebook hele tiden? Nei, da er jeg ikke inne på Facebook hele tiden. Jeg har Hotmail også, og sånn MSN Messenger. Så utenom det så er det ingenting? Nei. Jeg har ofte bemerket meg når jeg er ute og kjører, at det er veldig mange mennesker som har på seg klær som de ikke kler. Det er ikke et problem jeg har. Jeg går kun i klær jeg kler.